God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Myggedal. Mitt navn er Fredrik, og velkommen tilbake til Would You Rather. Dette er da en oppfølgingsvideo av episode 1. Hvis du ikke har sett første delen nå, så anbefaler jeg deg å gjøre det. Så ta og gjør ferdig dem til siste momentene, level 6, nei, level 4, 5 og 6. Så vi bare klikker på Fly Down to Choose Level. Vi bare får en lytra på ryggen nå, og så flyr vi så å si rett ned til level nummer 4. Og jeg er superspill på hva som er her, men jeg klarer det ikke. Å herregud, nei, altså, datt ned, at det går an. Sånn, level 4, super duper, mega fantastisk. Da tar vi bare og kjører på og hopper rett inn. Ok, would you rather være ekstremt fysisk kraftig, eller være ekstremt knowledgeable? Være veldig god i, vet veldig masse da, vet sosialt, men jeg vil være en person som vet sosialt. Og det var 75% av meg som var enige, så det var riktig. Tommel opp for deg, folkens, tommel opp. Would you rather knowing, vite når du skal dø, eller vite hvordan du skal dø? Vite når jeg skal dø. Jeg er ikke så veldig innsett på hvordan jeg kommer til å dø, men jeg kommer til å dø på en annen måte. Would you rather never, aldri fise igjen, eller magisk overføre fisen din til den andre? Ok, så her er greia om, vil du aldri fise igjen, eller vil du overføre fisen din til den andre? Overføre fisen din til den andre. Fy flate, hvor mye morsomt vi kan ha hvis jeg kan bare overføre fisen min til, for eksempel hvis jeg ser på T-banen, eller hvis jeg ser på bussen, og så bare, han er fremme der. Han er så litt sånn rart, så bare sånn, siden jeg fiser med han, så bare, rett på bussen. Åh, hvor fint det ble. Åh, så morsomt, herregud. Ok, ville du ha mistet all av dine gamle minner, eller aldri få kunne ha lagd nye? Ok, nei, det var veldig enkelt. Det var veldig, veldig enkelt spørsmål. Herregud. Det var enkelt, ok. Would you rather spise en bolle som smaker som iskrem, eller ville du ha spist en bolle som smaker som ris? Iskrem selvfølgelig. Hva for noe telt spørsmål det? 92% av meg er enig for et dumt spørsmål. Vil du ha stjert minner fra noen som du tar på? Eller vil du ha gitt dine minner til noen du ser? Stjert fra noen som jeg tar på. 73% av meg var enig med deg. Ok, vil du ha en rumpe som klør for resten av livet? Eller vil du ha en kløende armpit for rest of your life, for resten av livet? Armpit, tror jeg. Det var rett, det var 78% som var enig med meg. Ok, would you rather be forced to see everyone, for å se alle som fjerte, altså fis, og så smelter de 50% verre? Eller vil du ha, når du møter folk, vil du se den siste bæsjen du hadde? Siste bæsjen. For noen snåle og dumme spørsmål, herregud. Ok, would you rather gå tilbake 10 år med den kunnskapen du har nå? Eller vil du ha avgitt alt som vil skje i denne tiden? Gå tilbake og vise alt. Kødde du? Da lever du. Da kan du jo leve 10 år til da. Da kunne jeg visst absolutt alt som kan skjedde. Ok, men would you rather fighte med en kenguru eller en orangutang? Orangutang. What? Hva er greia med folkene egentlig? Hva seriøst? What the actual shit? Jeg var sikker på at det var riktig. Ok, ja, men det var det ikke, ja, men det var også siste spørsmålet. For så vidt, veldig, veldig litt. For da er vi tilbake, og vi har den grønne wulen, ja da, og vi kommer tilbake. Og da har vi gjort level 4 momentet, og så kan vi ta og fly til level 5. Der, ja. Ok, nå tror jeg jeg får teken på den lytraen her, på hvordan du flyr den. Sånn, der, og så start level 5, hopper rett ned. Oi, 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 for et fargeritt map. Å, herregud. Level 1. Would you rather ha en list of... Har du ha en liste mellom alle skadene du noen gang har? Nei, for. Jeg vil ha en liste av alle skadene din familie vil ha. Familien? Nei, det var feil. Det var ikke familien. Jeg skulle ikke velge familien. Det var... Nå tydeligvis velg mine kjære meg. Ok, vil jeg ha last en bok i ett sekund når du... Ok, vil jeg laste en bok i ett sekund når jeg bare tok på den? Eller vil jeg ha lært alle instrumentene når jeg bare tok på den? Bøker. What? Ok, hør her. Hvis du tar på en bok, så har du lært hele boka. Hvis du har lært en gitarbok, bare tak på boka, lært alt om gitar. Hvis du trykker på et instrument, så har du lært instrumentet. For det var teit! Åh, så teit! Nei, det var teit altså. Det var drit teit. Det likte jeg ikke i det hele tatt.
Ok, would you rather enter an anime world? Eller ville du ha noen people more free one with, selvfølgelig. Hva slags verden er det egentlig vi lever i nå? Hva er det greia med folk da? Hva er greia med folk? Jeg skjønner ikke. Vil jeg ha spist av en slange, eller vil jeg spise den opp av en blacksprut slange? Jeg gir opp livet. Jeg gir opp. Hva er greia med folk i dag? Jeg blir sjokkert da. Would you rather rape opp konfetti, eller fjert glitter? Fjert glitter! Nei! Jeg skjønner ikke! Å herregud, jeg skjønner ikke! Ja, jeg går til å gjøre fjert glitter da! Fjert glitter! Så lettis! Ok, would you rather roar like a lion, altså rrrr, som en lion, eller howl like a wolf? Som en løve. Ok, jeg har skremt absolutt alle sammen. Would you rather ha internet-lag, eller ha hud-lag, internet-lag? Hæ? De har bare oppgavet nettet, det. Enn å kjøpe ny PC. Jeg skjønner ikke. Ok, ville du ha bare spist pizza, eller bare spist kylling? Bare spist kylling. Would you rather ha 10.000 cash, eller ha 1 million... Hæ? What? Jeg skal selvfølgelig ha den her. Hallo, ser jeg bare. Sånn, men da fikk vi også den blåe, den light blue, nummer level 5. Kjempebra, da har vi bare 1 level igjen, og så har vi fullført mappet her. Utrolig, utrolig nice. Da må jeg bare fly bort dit. Skal vi se, klarer jeg det? Ja, ja, ja. Klarer jeg dere her? Elytraen her, vet du. Elytra-kongen for nå. For nå så er jeg... Oi, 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 oi. Nå har vi plutselig kommet til helvete. Å, steke. Oho. Her var min nye blokk, så mye kule ting. Ok, would you rather... Oi, det var lava. Det kan vi ikke så. Become at the best at market combo blocks. Combo blocks, det er the best market combo blocks, selvfølgelig. What? Ikke combo... Jeg skjønner ikke. Jeg forstår selvsagt ikke på hvorfor ikke. Jeg skjønner ikke. Hva er greia? Jeg skjønner ikke. Jeg blir sjokkert. Ok, would you rather være 3 timer tidlig til jobb, eller være 30 minutter 3 timer tidlig, selvfølgelig. Bedre å være for tidlig enn for sent, for å si det sånn her. Ville du ha aldri brukt en datamaskin igjen, eller aldri brukt et toalett igjen? Aldri brukt et toalett igjen. Det er jo bæsj ut, det. Tisse og bæsj ut. Det er jo vanskelig. Ville du ha lukta som gammel melk, eller... Ok, vil jeg lukta som gammel melk, eller oppkast? Gammel melk. Ikke oppkast. Æsj, fæslig. Would you rather ha en elefant-trunk? Det trunk er vel sånn på biler. Eller bakdel. Ja, bakdel tror jeg det. Eller en giraffenekk. Giraffenekk, nei. Ok, da vil jeg ha en elefant-trumpe da. Da vil jeg ha en elefant-trumpe. Ja, sorry, min feil. Jeg skulle ha en giraff... Nei, en elefant-trumpe. Vil du ha snakket... Talk to you, vil jeg snakke til gamle meg, når jeg blir eldre? Jeg vil ha snakket til min fremtidige meg, snakket til min fremtidige meg. Det er det veldig enkelt, veldig, veldig enkelt. Vil du ha kjempet mot 100 anna, eller døks, jo and, som er liksom hester, eller vil du ha festet én hest? For et tidsspørsmål! For et tidsspørsmål! Vil du ha gitt opp sosiale medier for 5 dager, eller gitt opp spill for 5 dager? Spill for 5 dager. Ok, det var tydeligvis feil, Leon. Herregud, jeg skjønner ikke, folk, ass. Skjønner ikke. Veldig mye forandringer her, altså veldig mye ulikt. Vil du ha hørt på jazzmusikk, eller på dubstep? Dubstep. Selvfølgelig. Alle gamere liker dubstep, vet du. Ikke, jeg liker ikke så veldig mye dubstep, jeg kan høre på det, det er greit, men jeg blir ikke så veldig fan av det. Vil du ha vært, fått dum? Men det er et smart miljø, altså samfunnet, sånn samfunn. Jeg har vært born, eller vært født smart, men til et dum miljø. Smart, men et dum miljø. Og da, av siste, yeah, blue wool, og så completed vi levelet. Og så der, hey, map completed, utrolig, utrolig nice. Thank you for playing, vær så god. Er det en ting jeg kan komme med, if you like the map, make sure to let me know, det skal jeg ta og gjøre. Og så er vi enda suggestion for noe, så er vi free to tell me. Ok, men er det noe sånn ting, er det noe sånn siste rekning av det der?
Takk for at du spilte. Vær så god. Vær så god. Det var jo ikke noen andre greier da, var det? Det var jo ikke noen sånn hemmelighetsgreier eller en T-kube. Nei, skjer ikke sånn i alle fall. Men, uansett, utrolig alt map. Jeg håper jeg virkelig likte det. Ta gjerne å legge en tommel opp hvis du likte. Ta gjerne å legge en kommentar hvis du likte. Ta gjerne å abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det fra før. Så ellers så får du ta og følge meg på Facebook. Du får ta og følge meg på Instagram. Du får ta og følge meg på Snapchat. Du finner linker i beskrivelsen til den her som vi egentlig får deg. Enn å ta og fortelle til deg. Ellers så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.